Nei, der er det mor, gitt. Ja. Ute på vår første tur. Første stoppested? Hva sa de? Er det første stoppested? Ja, første stoppested. Ja. Turen går da helt over på andre siden der. Der kan vi bare zoome inn helt bort dit skal vi nå. Ja. Det er lang. Det er lang. Og vann. Hei da. Nei. Er det endepunktet vårt? Det er endepunktet, ja. Ja. Det er godt og varmt. Hvor lang tid brukte vi i dag? 40 minutter. 40 minutter, ja. Ikke verst det, skjønner du. Vi ser på den avstanden vi har gått. Den er ikke snev. Helt bortant der. Med din kone da, men det er greit. Jo da. Der er min kone. Da er vi på tur med mor. Ja. Koser vi oss. Nå skal vi drikke vannet vårt. Ja. Og så er det på vei. Er vi hjemme igjen, og så skal vi slappe av. Så skal vi slappe av. Rustene da. Skal vi? Nei, det skal vi ikke gjøre, for vi skal ta, bygge oss opp til tur nummer to, vi. Ha det bra. Ha det. Og der sitter han mor og kos. Tatt på fersken. Tatt på fersken med en sjokolade. Og en kopp kaffe. Ja. Med noe. Jo. Oh.